Hei, mitt navn Elin Therese Slåtten, og jeg en kristen som har lyst til å fortelle deg litt om kananspråk, som vi kristne bruker veldig mye, uten å tenke over det i det hele tatt. For vi som tror på Jesus, vi leser jo Guds ord, og utifra det så kan vi få et kananspråk. Og ordet kananspråk, det stammer faktisk fra når Moses, han satte israelittene fri fra slaveri i Egypt, og fikk dem over til Kanans land, hvor det fløt med melk og honning, og der var det folk med et fremmed språk. Og derfor så har vi brukt det, at det Kanans språk, fordi at de forsto ikke dette her språket her. Og det egentlig det som med Kanans språk, at det på en måte et eget kristenspråk, kan man si, med masse ord og uttrykk som vi bruker, som vi kristne forstår. De som ikke kristne, de forstår ikke dette her så veldig lett, for det høres jo veldig rart ut. Og derfor har jeg lyst til å fortelle deg noen sånne ord og uttrykk som vi bruker for å undervise deg litt. Kanskje du frelst når du hører denne videoen, og da vil jeg at du skal være litt obs på disse ordene her, sånn når du snakker med folk som ikke frelst, og som ikke kjenner Jesus, så det typisk at man glemmer at dette her ikke vanlig uttrykk for dem, at de ikke helt forstår hva dette betyr, for man føler at dette litt sånn alle forstår. Men det jo ikke det, og det mange ganger når man møter, jeg har opplevd det, jeg snakker jo en del med folk som ikke kjenner Jesus, har gjort det mye opp igjennom, vet du, og har venner og alt mulig. Og da skjønner man jo at man har lagt til seg et språk som kanskje det litt fjernt for mange. Så kanskje du nyfrelst da, og hører på denne her, eller du litt nysgjerrig på kristendommen og sånne ting, så vil jeg at du skal bare sjekke ut denne her, og du kan lære deg litt av dette kananspråket som vi bruker. Det kan være veldig frustrerende hvis man nyfrelst og kommer inn i menigheter og bare skjønner at hva det de snakker om? Hva disse uttrykkene? Så nå skal jeg lære deg noe sånne. Det blir nok en del 1 og del 2 på dette, for det ganske mange sånne uttrykk faktisk, og ord og setninger som vi bruker, som vi ikke tenker over i det hele tatt. Men nå skal du få noen av dem. Og du kan bare begynne med det helt basic-et, rett og slett med ordet frelst. Det tenker jeg på mange ganger når jeg snakker også i videoene mine, at det ikke sikkert alle forstår hva ordet frelst betyr. Det høres kanskje litt rart ut, frelst, liksom. Men det jo et uttrykk vi bruker som betyr akkurat det samme som å være en kristen. Som en kristen betyr å være en etterfølger av Jesus. Du har tatt imot Jesus som din frelser. Og det derfor vi sier ordet frelst, fordi at vi tror jo at Jesus den eneste som kan frelse oss. Han har frelst oss for meg når han døde på Golgata der og døde på det treet, så tok han mine synder, dine synder på seg for å gi oss et nytt liv og for å tilgi oss for alt det som vi har gjort galt. Og derfor så vet vi at vi kan ikke frelse oss i oss selv. Og derfor når vi tok imot Jesus, så sier vi at han ble vår frelser, og da sier vi at vi har blitt frelst. Så ordet frelst betyr akkurat det samme som å være en kristen, en etterfølger av Jesus, en som har tatt imot Jesus som sin frelser, rett og slett. Og så har du jo disse ordene her med de ute i verden. Det jo et sånt rart uttrykk kanskje som vi sier mye som en kristen da, som å være frelst, så sier vi mange ganger at vi refererer til de ute i verden, og vi kan bruke ordet verslig. Men det jo kanskje ikke så vanlig for folk som ikke tilhører Jesus, så ikke det kanskje så vanlig å si. For vi tenker jo da, når vi sier de ute i verden, så det jo det de som ikke har tatt imot Jesus, de som ikke lever etter Guds ord. Det de ute i verden som lever på verslig vis, det vi tenker. At de som lever ute i verden, de liksom lever på verslig vis, de lever ikke på bibelsk vis, de lever ikke etter Guds lover og regler, ikke sant? Så det et sånt ord som vi ikke tenker over at vi bruker en gang. Og så har du jo dette her med at vi ber jo ofte om blodets beskyttelse. Og vi har til og med en sang som sier «Et blodvask av Norge». Og det høres jo helt rart og helt bare scary ut. Det er jo kjempeskummelt egentlig for en som aldri har liksom hørt om Jesus eller vet hva det her betyr. Det høres nesten ut som at vi vil ha krig og at hele Norge skal bli drept og bare flyte av blod, liksom. Men det jo ikke det vi sier i det hele tatt. Og når vi sier liksom blodets beskyttelse, så det jo ikke liksom at vi tenker jo ikke på at vi skal dekke oss i blod. Det høres jo veldig skummelt ut. Men vi tenker jo da, refererer vi jo til Jesus i blod. Det jo det Jesus har gjort på Golgata for oss som vi refererer til.
Og nå gå tilbake til Moses når han skulle fri egypterne fra slaveri. Så det siste plagen som kom over egypterne, det var jo at han skulle sende en dødsengel rundt og slå alle førsteføtte i Egypt ihjel. Men de israelitterne, de skulle bli beskyttet fordi at de skulle slakte et lam og ta blodet over dørstolpen der hvor de bodde. Og da skulle dødsengelen gå forbi. Og det er derfor vi sier blodets beskyttelse også. Det stammer jo fra det. For den handlingen var jo en profetisk handling om hva Jesus skulle gjøre på Golgata mange år senere. At det Jesus gjorde på korset, det beskytter oss. Det frelser oss. Det var jo Jesu blod som frelser oss og beskytter oss. Vi vet at det er makt i Jesu blod. Vi vet at det er veldig mye makt, og at djevelen er livredd, og at alt av det onde vil gå oss forbi når vi er dekket i Jesu blod, i Jesu beskyttelse, i hans frelsesverk. Og det er jo symbolsk, hvis det sier mer om det, det verket som Jesus har gjort på Golgata, det er jo symbolsk. Så derfor ber vi om blodets beskyttelse, om det verk som Jesus har gjort for oss, at det skal dekke oss og beskytte oss, og at alt det innebærer, for det innebærer frelse og framgang og suksess og legedom og beskyttelse i det verket som Jesus gjorde for oss på Golgata. Det dekker liksom alt det, og derfor så ber vi om blodets beskyttelse. Og det liksom stammer også fra at de smørte dette blodet på dørstolpen, at vi ber om beskyttelse i det blodet. Og når vi sier blodvask av Norge, så er det jo at vi ønsker at hele Norge skal få oppleve dette frelsesverket. Og rett og slett bli satt fri og vasket ren i Jesu blod. For vi kan ikke bli ren i oss selv. Det er bare Jesus sitt verk på Golgata. At han døde for oss. At han utgav sitt blod for oss. Og det er det blodet som han ga for oss, som faktisk vasker oss ren. Og det er derfor vi sier det, at vi ønsker at blodvask av Norge er jo for at hele Norge skal bli vasket ren og bli tilgitt og frelst. Ikke at det liksom hele Norge skal bade i blod, det er jo ikke det vi sier. Men det høres jo kjemperart ut og skummelt ut for en som aldri har hørt dette og ikke skjønner helt hva dette her betyr. Så det har jo stor forståelse for. Og vi har mange sånne ord, ting som vi sier. Og jeg har lyst til å komme veldig mye mer inn på alle disse her, små ordene, ting som vi kan si i del 2. Så følg med på det hvis du synes dette er litt interessant å lære litt om kanaanspråk og bli litt mer kjent. Og for deg som er frelst, så er det veldig viktig å vite hva som er kanaanspråk og være litt mer obs på. Og når du bruker disse ordene, at du kanskje du forklarer litt mer hva det betyr, for det er ikke alle som kanskje forstår helt hva du snakker om. Men vi har jo fått dette språket ut at vi har lest Guds ord og vi lever med han, så bare får man jo et sånt kristenspråk, som man kaller det. Så det er jo litt spennende, så jeg håper du har lyst til å følge med på del 2 også.